Ja, det er... Man vet aldri, Eragon, hva som kanskje er. Hva er det som er så skummelt, Eragon? Og jeg er glad jeg kan filme det her. Man må bare lære seg. Det er bare å jobbe på. Tre publikum må du tåle også. Dette blir gøy. Sånn, ja. Kom igjen. Det var gøy, da. Arbeid litt med galopp. Få ut steg. Gjeng litt, grann, men rolig, men lengre steg. Å, jeg ser til hinder og snu på hodet. Riktig. Ja. Ja. Jobbmann. Riktig. Han er gående pysete. Ja, han er litt pysete på sånne rare ting. Mhm. Han er tøff når han skal opp i hinder, da. Nei, ikke alltid. Ja, ok. Det ble jo egentlig bedre og bedre, Trine, uten